Jeg vet ikke helt hvordan vi skal presentere den vloggen her, men vi har begge korona. Og dette her spilles inn onsdag 1. april. Jeg skulle ønske det her var en aprilstar, og det er det ikke. Vi har gått fra å tenke, ok, koronavirus, hva gjør det med oss unge her? Det er jo ikke noe farlig. Til å kjenne at denne her, driten her, gjør ordentlig, ordentlig vondt. Og det er ganske sugent, og vi skal fortelle dere litt mer om hva som har skjedd. Nå har det seg sånn at Kajsa sin form har forverret seg. Etter en vurdering av ambulanse så skal Kajsa inn og testes og legges inn enn så lenge. Ok, det her er veldig rart å vlogge. Ja, jeg tror jeg må legge frem av kamera litt. Og vi vet at vi er unge. Vi har ingen underliggende sykdommer, vi er ikke i faregruppen av de som er veldig utsatt for det her. Men uansett så er dette noe som må tas alvorlig, og vi står på et ansvar som smittebærere og hvordan vi skal forholde oss til det her. Først og fremst, før vi angriper hele den situasjonen her, så må vi nevne at dette her er ingen video for sympati. Dette er ikke bare for å fortelle hvordan vi har det, eller våres historie. Men dette er å opplyse det vi kan, om det vi har erfart. Måten vi har gjort ting riktig på. Jeg kommer nok til å prate mest. Kajsa er ganske så kjørt. Vi tenker at det er naturlig å dra det her tilbake til hvor det startet. Og det var jo at vi har vært ute og reist i 2 måneder rundt om i Indonesia. Og 18. mars reiste vi hjem til Norge igjen. Og det var nesten da 2 uker før planlagt tid. Ting eskalerte veldig hjemme i Norge. I Bali så var det veldig lite å merke til. Det var antibac rundt omkring. Vi ble temperaturmålt på det ene hotellet vi bodde på. Utover det, ingenting. Rolige tilstander. I Norge, det hørtes ut som verden går under. Det eneste man swipet gjennom på alle sosiale plattformer var koronaviruset. Vi nølte i hvert fall ikke med å kjøpe nye flybilletter hjem. Og avlyste Singapore og alt annet vi skulle. Fløy via Doha og Doha Oslo. Proppfullt med mennesker som skulle hjem, spesielt på siste flyet til Norge. Vi gjorde alt det vi kunne, både litt før vi reiste og når vi reiste. Vi tok de forhåndsreglene som var mulig å ta. Når vi kom på Gardermoen, så fikk vi da foreldrene våre til å kjøre opp en bil dagen før, sånn at vi kunne kjøre rett til den leiligheten vi er i nå, og skulle ha våres 14-dagers karantene. Så vi møtte ingen folk, og det er vi veldig glad for, når vi nå sitter her med den erfaringen vi har. Vi har fått foreldrene våre til å handle inn mat og slippe av dette på døra. Den første uken, til og med dag 7 i karantenen, så har vi vært full kjør med energi. Vi har vært ute og løpt i skogen, vi har vært på turer. Vi har jobbet, vi har startet hver dag 5-30 om morgenen. Vi har vært sent oppe, vi har hatt et kjør, vi har gjort det vanlige. Uten å merke noen ting som helst. Og det er rart, fordi dag 7, da begynte man å merke at det, nå er det et eller annet som ikke stemmer helt. Og da begynte du å merke det litt. Startet med litt i bryst og hals. Og jeg hadde litt sånn mild hodepinne. Vi tenkte jo, ok, men det her er jo helt naturlig. Vi har gått fra 2 måneder med reising med 35 varmegrader til å sitte inne og at det er et par grader ute. Så det var absolutt ikke rart at vi følte oss litt sånn uggen, at du hadde litt vondt, og det ga mening. Vi sa til hverandre hele tiden, det er overgangen. Så gikk vel dag 8, 9 og frem til dag 10. Da begynte ting å skje, og da merket du det ganske godt. Gikk fra å sove 6-7 timer til å plutselig sove 13 timer på en dag. Jeg merket egentlig alle symptomene. Brystet gjorde det ekstremt vondt, slet med å puste, fikk vondt i hodet, hals, hoste. Alle symptomer. Det kom brått på da, for å si det sånn. Så kom dag nummer 11 i karantenen, og det var da ting begynte å skje for fullt. Kajsa sine smerter eskalerte veldig brått. Du fikk veldig, veldig vondt. Du lå og krølla sammen under dyna og gråt av smerte. Og det var blandingen av ikke vite helt hva det her er, til pusteproblemene. Vi ringte til slutt 113, og vi følte at terskelen for å ringe de er egentlig ganske høy, for det er litt sånn... Man føler at da må det være alvorlig, og vi vil jo på en måte ikke... Vi visste jo ikke om det her, hva er det her liksom? Sånn, det er greit. Det kommer til å gå bra, ok?
Nå har det seg sånn at Kajsa sin form har forverret seg. Noe som startet med en liten spøk har blitt ganske mye verre. Så nå skal det komme en ambulanse og hente Kajsa, ta henne til legevakten sånn at hun får sjekka seg. Og da er det jo mest sannsynlig koronaviruset vi prater om her. Jeg får heller ikke vært med i ambulansen, det er ikke noe følge nå. Vi får se hva som skjer her nå. Viktigst er bare å få sendt Kajsa sånn at hun får testa seg. Du, det kommer til å gå fint, ok? Kommer til å gå bra. Vi tenker det er viktig å vise de sidene her også. Det er mer enn bare sykdom, det er også redsel. Og det er det jeg har skummelt å ikke vite. Vi må bare se om hvordan det utvikler seg. Nå burde de vel komme snart. Ja, de kommer nå. Men jeg tenker at det å begynne i en ende, bli testet, så er det jo bare å følge om det skulle bli en utvikling. Så er det vært på riktig sted. Kan du kanskje pakke med litt klær, en bag med klær og mobil og lader? Ja. Men det jeg tenker at jeg går ned, og så gjør jeg klar senga. Kommer du ned når du er klar? Føler du at det er greit? Ok, så etter en vurdering av ambulanse så skal Kajsa inn og testes og legges inn enn så lenge. Bare for sent Kajsa går det. De skal vurdere hva de skal gjøre med meg sånn enn så lenge. Så det går bra. Den ligger alltid i jakken med deg, ok? Den kommer bare helt fint. Du skal testes nå i første gang. Ok, det her er veldig rart å vlogge. Men jeg tenker jeg heller vlogger det, og så ser man hva som skjer. Ah, shit ass, jeg tror jeg bare nå skjønte jeg litt mer alt hva som har skjedd. Ja, jeg tror jeg må legge frem av kamera litt. Ok, sjekker inn igjen. Det ble en liten sånn hatmiddag, frossen pizza. Sånn er det med en gang Kajsa er ute av huset, så... Men shit, ja, jeg har fått roa meg litt grann ned. Det er rart. Jeg holder litt kontakt med Kajsa nå mens hun testes. Jeg tror det er mye blodprøver og mye kjør der. Så jeg håper å få ringt med henne i kveld for å se hvordan det går med henne. Det er litt spesielt, det skjer jo helt sjukt mange. Og etter Kajsa dro så gikk det opp for meg at jeg og Kajsa har de siste 2,5 månedene vært sammen 24 timer i døgnet. Så nå å plutselig være uten hverandre, shit, det driver seg ikke med, men wow. Sjukt rart. Ja. Jeg liker ikke det her, ass. Jeg liker ikke det her. Og du var der i, hva var det, 6-7 timer, ble testet og utelukket for andre ting. Ja, det tok både hjerte, lunger, masse ulike blodprøver. Og koronatesten. Pinne ned i hals og nese og det som følger med. Ble påvist koronavirus, og de tok vurderingen at det var best at du kunne være her hjemme i isolasjon med meg i leiligheten. Ettersom jeg allerede har det da, fordi du har det, det gir mening. Men bare det å komme seg hjem hit igjen etter sykehuset, det var jo ikke så lett. Hei! Hva har skjedd? Nå er du veldig sliten, så... ja. Så det er jo ingen som vil... Greia er at ingen vil jo kjøre meg hjem. Ingen vil ta på meg, ingen vil snakke med meg, fordi at jeg er korona. Fordi når Kajsa har vært der og testet og har korona, så er det en egen transport som brukes. Ja, eller greia var at alle de tekstene de hadde ringt var sånn, ingen av dem ville kjøre meg, liksom. Nei. Så... Og hun i sykebilen fortalte at hver gang de kjører inn med korona, så må de vaske den sykebilen i sånn gassrom. Og da må den være der i 3 timer, så det er litt sånn der... Ja, så til slutt ble det kjørt med en sykebil nå? Ja, men nå hadde de hadde vært litt kreative. De hadde tatt hele dekket alt i plast, og alle var sånn... Og nå...
har ikke jeg spist. Det var det jeg ble hentet, sånn 4-tiden. Ja. Jeg har ikke drukket, jeg har ikke fått vann, jeg har ikke spist. Men hvorfor har du ikke fått vann eller mat? Fordi greia var at hver gang liksom noen kom inn for å snakke med meg, så var det sånn de turte så vidt å snakke med meg, så de sto sånn inntil døra, så hver gang jeg skulle spørre om det mer, så var det bare sånn... Men at du ikke har fått noe vann på... Nå har... Hvor mange timer? På sånn 6 timer? Jeg er så fresh. Det ordnet seg. Kajsa kom hjem hit, og nå er vi her. Vi er... Nå er det vel dag 15 av karantenen. Vi skulle vært fri som fuglen i går, det er vi ikke. Og nå er vi da på dag 5 av isolasjon. Vi har vel uansett vært inne de siste 7 dagene. Vi har ikke orket gjort annet. Vi har ikke orket vært ute. Skulle gjerne hatt litt luft, men man orker virkelig ikke mye. Ting har egentlig bare eskalert veldig for oss begge. Begge har blitt verre. Kajsa har vel kanskje nådd toppen, vi vet ikke helt. Jeg nærmer meg toppen. Det som er i hvert fall veldig betryggende å vite, er at man vet hva det er. Hvorfor man har pustevansker og vondt i brystet. Og så sitter vi jo begge igjen med spørsmålet, hvor er det vi ble smittet? Hvordan skjedde det? Vi var flinke til å ta forhåndsregler. Det gir jo mening at dette her var på hjemreisen. Og det som da er skummelt, og noe kanskje det vi vil få fram med en sånn her video, er at man gikk så lang tid før det ble ordentlig ille, og fikk vite at det er korona. Ja, det gikk 7 dager før man merket noe, men det kunne vært noe annet. Så at det gikk 11 dager til Kajsa ble så ille og fikk påvist korona, sier litt om hvor viktig det er med den 14 dagers karantenen som man skal i, hvis du har vært i utlandet eller av andre grunner. Ja, det her er en slags suppe som vi bare, ok, skal man poste det, skal man ikke poste det? Poenget vårt blir vel at det er så fjernt før det er nærme, og det faktisk skjer deg eller noen nærme deg. Vi kødda hele tiden med at vi har korona. Jeg føler meg ikke så bra, altså. Nå, jeg blir syk. Breakdown her nå. Kanskje det fort blir en korona-vlogg, da? Man kan få lov til å være syk uten å ha korona, men å, fytti nøkkeren, den overgangen fra 40 grader til 0 grader, den merkes, altså. Jeg føler meg faktisk ikke bra, altså. Det. Boing, boing. Korona, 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 korona. Korona. Korona, korona, korona. Det er sykt rart. Du har det plutselig, og så er det dette her, ok, det er kanskje en positiv ting med at vi har det, og det er at vi kommer til å bli immune, det er det de sier i hvert fall. Og ja, så klart, det er en fin ting, man trenger ikke å gå og bekymre seg senere, sånn som Kajsa blir fortalt på sykehuset, at det er mange unge folk som er ute etter å prøve å få det, for å bli immune. Og det finnes sikkert en haug av grunner, og det er jeg sikker på at det kommer til å være en evig diskusjon om at en vil besøke bestefaren sin uten å kunne være redd, eller hva enn det skulle være. Men i bunn og grunn så unner man ingen de smertene, eller hele situasjonen. Du vet ikke hvor lenge det er smittebærende, og sjansen for at du smitter noen videre er jo stor. Så nå skal ikke jeg sitte her og peke fingre og si det burde du gjøre og det burde du gjøre. Fordi den diskusjonen der skal ikke jeg hive meg inn på sånn. Men det at vi har gått så mye uten å merke noe er skummelt. Og at det kan gå utover dine nærmeste, den sjansen er der. Vi går jo og tenker at vi føler oss kanskje friske, ok, 7 dager med isolasjon etter det. Men ingen av oss har så veldig lyst å dra hjem til foreldrene sine som begge har astma. Altså sånn, de er mye mer utsatt enn oss. Så er det sånn, ok, skal man bare være her til... Altså, hva er greia da? Med alt det her så følger det jo en del spørsmål både for oss og for andre. Og vi har fått en del spørsmål som har gått igjen. Som vi tenkte kunne være greit å ta til også. Og vi kan jo starte med symptomene. Og der har vi jo hatt veldig mye av det samme. Vi har hatt hodepinne. Vi har hatt litt mild feber. Sår hals. Hoste, brystsmerter, enten veldig, veldig ille eller litt mildere. Du litt mer enn meg. Vi har vært tungpustet. Det å hive etter luft i ny og ned er rart. Vi har begge ganske vondt i hele kroppen. Veldig stiv og nummen. Begge også har blitt veldig, veldig slitne. Sover lett 12-13 timer og er fortsatt like sliten. I ene øyeblikket så er man helt fin. Andre øyeblikket så føler man seg enda verre. Og det er veldig, veldig rart. Og den endringen der føler man kanskje 2-3 ganger om dagen da. Det har faktisk følt seg helt frisk til å bare være helt nede i kjelleren igjen. Den rekkefølgen jeg har symptomene er helt annerledes fra Kajsa. Jeg startet med litt sånn mild og mer enn vedvarende hodepinne. Og fra det litt sår hals, og så kom brystsmertene og stiv i kroppen. Og spesielt dette med å være slapp og sliten. Mens du hadde veldig annerledes forløp. Jeg startet veldig med brystsmertene først, og så tungpust, og så veldig vondt i hals og hoste. Mm. Og så kom alt det andre sånn på en gang. Blanding, ja. Så det,
Men det startet veldig, veldig mildt for oss begge to. Så vi har vel egentlig vært innom og har alle symptomene, bortsett fra det å miste luktesans og smaksans. Jeg har også fått et spørsmål hvorfor ikke jeg er testet når Kajsa er testet. Og det er ganske naturlig å lure på, men ettersom Kajsa har fått påvist det, så er det veldig, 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 veldig sannsynlig at jeg også har det når jeg har akkurat de samme symptomene. Det å bruke den ekstra energien og arbeidskraften på å sjekke meg da, er vel ganske unødvendig. Jeg må forholde meg til akkurat det samme som Kajsa må, og har også pålagt isolasjon. Og så er det jo dette med hvor lenge vi er smittebærere. Da må vi jo så klart forholde oss til det helsepersonell har sagt til oss, og det er at vi må vente til vi er symptomfrie og friske, og ha 7 dager isolasjon etter det. Og hvor lang tid det tar, det vet vi ikke. Det kan ta 2 uker, det kan ta 3 uker, det kan ta lengre tid, så det må tiden bare vise. Enn så lenge er vi fortsatt syke, så... Du har jo fått et spørsmål også om hvordan det er å sove om natta. Jeg opplever det litt vanskelig å sove om natta. Kroppen er så sykt trøtt og sliten, men samtidig så sliter man så mye med å puste at det er vanskelig. Men når man da først sovner, så sover man jo i 12 timer. Men vi har fått beskjed om å ha på vekkerklokke midt på natta. Mest for å sjekke på hverandre, se at alt går greit. Og enn så lenge så er det Kajsa som er dårligere enn det jeg er. Så jeg er kanskje litt mer bekymret for henne enn det jeg er for meg selv, som enn så lenge om nettene da. Ellers er det dette og faktisk det å ligge flatt, opplever jeg, for du er veldig mye verre enn det å sitte oppreist. Og det gjør det også litt vanskeligere å sove. Ja, men det er sykt rart fordi man er så trøtt og så sliten og man har lyst til å sove, men man klarer det ikke. Jeg vet ikke. Det er veldig rart. Men så jeg liker ikke nettene. Nei, det er ikke noe særlig. Hvordan folk opplever det er helt forskjellig. Kanskje noe av det vi har sagt i denne videoen her nå er noe helt annet om en måned, om noen uker, kanskje om noen dager. Det skjer forskning hele tiden, og det er veldig vanskelig å forholde seg til så mye som skjer. Kajsa har hatt den verste perioden, og har den verste perioden. Jeg nærmer meg det, jeg vet ikke helt hva kroppen tilsier, liksom. Det kan ikke sammenlignes med noe annet. Altså ja, det gjør så vondt. Jeg er så sliten, og det er... Jeg merker det her langt verre enn influensa. Ja. Sykt rar situasjon. Veldig rar situasjon, og det er ikke fett å vite at man skal være inne sikkert de neste 2 ukene, og type inne. Men så er det sånn, når jeg når mine topper, sånn som nå, har jeg jo energi til å kunne sitte og snakke sånn her. Om 5 minutter når vi skrur av det kameraet, så kommer jeg til å være dead. Vi må gjøre det vi kan. Og vi står på et ansvar. Vi poster det her, kanskje i håp om at folk ser viktigheten av tiltak som er tatt. Hvordan vi har håndtert det, jeg vet ikke. Kanskje er det til hjelp, kanskje er det ikke til hjelp. Vi har lagt frem våres erfaring og historie om det her. Vi har gjort alt riktig, liker jeg å si. Vi er smittet fortsatt, og syke. Så, vær forsiktig og stay home, ok? Ta forhåndsregler, ta vare på de rundt deg, det er det viktigste. Ja. Så hvis du er ny til denne kanalen her, så er vi altså et reisepar som... Nei. Når vi skal selge oss inn, så må vi selge oss inn ordentlig. Avslutningsvis, hvis ikke du har vært på denne kanalen her før, så er dette her Elias og Kajsa, eller Elias and Kajsa. Vi liker å reise. Vi driver også vårt eget produksjonsfirma, Promo Media. Vi legger ut mye reiseinnhold og fortsetter utviklingen nå. Følg oss gjerne på YouTube, abonner, og trenger du reiseinspirasjon på din neste reise, så kommer vi til å komme med mye av det fremover. Forhåpentligvis. Hvis vi holder ut.